Mange av de FRP-erne som er mot innvandring, de flytter jo faen meg til Spania når de selv blir pensjonister. Så sitter de der nede og syter og klager. Alt går til helvete i Norge, og de jævla innvandrere kommer, og de lærer seg ikke engang språket, og de bidrar ikke med noen ting. Mellomtiden sitter de nede i Spania, de bidrar ikke med annet enn dårlig stemning, og hva språket angår, de vet ikke engang hva hykler er på spansk. Det burde faen meg fortelle noe. Det finnes også alt folk der ute som trenger hjelp, og folk som har mistet jobben sin i finanskrisen, men så det programmet prioriterer å hjelpe drittunger med rosa bandana som vil ha penger til sjampis og limousin til byen. Liksom. De trenger ikke økonomisk hjelp, de trenger aktiv dødshjelp. Liksom. Alle rusmidler, enten er de lovlige eller ulovlige. Det bestandig, de kan være farlige i seg selv, ja, for all del, men det bestandig kombinasjonene det advares mot, ikke sant? Det er alkohol og bilkjøring, det er hasj og politiavhør. Nå må du ha en sterk syke. Det er Viagra og Leos Lekeland. Ikke gå på den, men... Nå er det vel for det første mulig å være feminist også før atomvåpen. Du kan jo være full likestilling mellom kjønnene samtidig som du håper at verden går under snart. Det er i hvert fall en følelse jeg kjenner på når jeg er i Arendal. Men jeg mener, er atomvåpen en spesifikk kvinnesak? Jeg mener, hvis det er noe som likebehandler her i verden, så er det jo atomvåpen. Er det noe som ikke bryr seg om kjønn, så er det atomvåpen. Så vidt jeg vet, så finnes det ikke noe forskning som tilsier at et Y-kromosom gjør deg immun mot kjernefysiske sprengninger. Men hvis det gjør det, og det viser seg å være tilfelle, så er vel feministene komfortabel med at menn fortsetter å ta hovedstøytene når det kommer til krigføring. Så... Jeg blir jævlig selvbevisst når jeg spiser. Så jeg kan like gjerne ha et kamera i trynet når jeg sitter på dass som når jeg sitter og spiser. Du blir like ubehagelig å se på. Pluss at... Synes jeg også det er rart at de valgte å begrave han til sjøss i tråd med islamsk lov. Jeg mener, Bin Laden var en religiøs fundamentalist. Han ga totalt faen i om han døde. Det eneste som var hellig for han var religion hans. Det er det eneste de kunne kødde med. De skulle ikke begrave han til sjøss. De skulle begrave han i horestrøk i Amsterdam med et krusifiks rundt halsen og George Bush sin selvbiografi i baklomma. Det ville vært å kødde med jævelen. Det ville vært en eller annen form for rettferdighet, ikke sant? Men vår helseminister, Bengt Høie, han gikk ut og sa «Vi kan ikke la heroinister røyke heroin på sprøyterommet, for da sender vi ut et signal om at det er greit å bruke narkotika på sprøyterommet». Altså, la dette synke inn før dere gjør et Google-søk for å dobbeltsjekke denne informasjonen. Det er nytt. Bengt Høie pluss sprøyterom pluss det dummeste som noen gang er sagt. Er du en fucking baby? Hva er det du sier? Ja, jeg setter ikke sprøyte på ditt røykerom, så hvorfor skal du røyke? Hva er det her for noe? Det er jo sykeste mennesker på laveste stigen, den sosiale jævla... De prøver jo bare å overleve. De har lov til å gjøre ett spesifikt lovbrudd på sprøyterommet. Men du insisterer på at de skal gjøre det på farligst mulig måte. Hvorfor? Det er som å si, vi skal opprette statlige bordell, hvor alle de prostituerte er HIV-positiv. Men vi nekter horekundene å bruke kondom. Vi vil ikke sende ut et signal om at det er greit å pule hivhore. Nei, nei, nei. Det er ikke det vi står for som nasjon. Dessuten tror jeg Inger-Lise har undervurdert sin rolle litt. Hun er kvinne i et kristelig parti. Det er et eksempel på et bibelsitat, et av mange eksempler på hva Bibelen sier om kvinnfolk. Det er fra Paulus første brev til Timoteus, og der står det blant annet «En kvinne skal ta imot opplæring i stillhet og underordne seg alt. Jeg tillater ikke en kvinne å undervise eller bestemme over mann, hun skal være stille.» Jeg vet ikke hvordan Inger-Lise leste det her og omtolket det til «Hei, en ung, pulbar Berthe kan utfordre autoriteten til en gammel mørkemann som desperat prøver å få sin patetiske overtro til å virke relevant i en moderne verden». Næra, det står ikke i Bibelen, det står i dags første brev til Høybråten. For det Norge har kriget i Afghanistan 14 år nå. Vi har vært i 14 år for å modernisere Afghanistan. Men Afghanistan avskaffet kongehuset sitt i 1973. Så vi burde kanskje ha en humanitær intervensjon av dem her i Norge for å få oss ut av middelalderen. Og her snakker vi om ganske ynkelig trakassering. Absolutt alle anklagene involverer runking. Det er faktisk ynkelige greier. Han har til og med blitt fersket i runking over telefon. Hvordan klarer du å bli tatt i runking av noen som ikke engang ser hva du holder på med? Hvor utagerende er runkinga di egentlig? Det er som å bli fersket i å himle med øynene av en blind person.
Men hennes argument var, jo, men de har et lovforslag som kan føre til at færre som blir født. Derfor jeg utrydningstrua. Etter den logikken så må jo jeg møte opp på Stortinget med en t-skjorte hvor det står utrydningstrua hver gang de prater om å innskrenke skjenketida. Hvis ikke faren min hadde den siste timen til å drekke seg til mot på, så hadde ikke jeg vært her i kveld. Ergo er jeg utrydningstrua. Jeg vet hva faen. Absurd. Man burde ha respekt nok til å ta det Marte Goksør sier seriøst, og de tingene hun sier er jo sinnssyk. Hun har skrevet en bok som heter «Jeg vil leve». Du lever, for faen! Jeg har et traumatisk forhold til bil, men mest alt på grunn av oppvekst, altså både faren min og broren min var veldig sånn bilinteressert og praktisk anlagt, mens jeg kan ingenting fysisk. Jeg kan ikke fikse rundt i motor eller skifte hjul. Første gang jeg skulle runke til LO-katalogen, så fikk jeg papirkutt på kukolen. Ikke sant? Jeg må holde meg til det intellektuelle. Ja, det sånn. Men har du lappen? Jeg har lappen, men der jeg kommer fra er det sånn jævla rånekultur som jeg bare aldri følte meg en del av. Liksom, hvor folk, jeg skjønner at de har fine biler, men de har også så jævla dårlig musikk som de spiller så jævla høyt. Det er liksom, det er ecstasy volume 5 på alle sammen. Og de skjønner ikke at det dreper bildet av en fin bil. Men, hvis du går nedover gata med verdens fineste dame, så er det kult, men hvis hun samtidig går og fingrer seg i ræva og spøtter på folk, så det dreper litt av det estetiske med bilen. Muslimske taxisjåfører som lot bilen stå i en time som et demonstrasjon mot Mohammed-karikaturen. Jeg må innrømme at jeg støtter de folkene. Fullt ut. Ikke på bakgrunn av deres tåpelige religiøse overbevisning. Jeg støtter dem av miljømessige hensyn. Altså... Jeg mener, hva enn vi kan gjøre for å berge... Liksom, hvis det var det som skulle til, hvis du klarte å fornærme religiøse mennesker så mye at de bare lot bilen stå. Feilen er liksom at folk tar utgangspunkt i seg selv, uansett hva greia er. Sånn så, jeg hadde et show en gang, så kom jeg ut etterpå, da var det en eldre herremann som kom bort til meg. Han hadde sett en tatovering som jeg har på armen. Så sa han til meg at du, denne tatoveringen du har, den kommer til å se fin ut når du er 60 år gammel. Jeg måtte si til han at du ser ut som du er 60 år gammel. Vis meg én ting på kroppen din som er fint. Liksom det. Men hva har du tenkt på i dag? Jeg tenkte på det her at jeg er generelt en ganske stor fan av morbid underholdning, men jeg innser at man må være en viss alder før man kan verdsette det. Jeg så på barnetv med sønnen min her om dagen, det er et program som heter Lillefot og vennene han. Som er en, hva er det for noe? En tegneserie om dinosaurer. Og denne episoden handler om asteroider, så det var dinosaurpappaen og sønnen hans som stod og så på et asteroideregn på himmelen, og så sier faren til sønnen at «Se sønnen, se på dem, er de ikke vakre?» Og sønnen svarte «Ja, pappa, de er nydelige, det ser ut som de kommer nærmere og nærmere». Som fikk meg til å tenke, ikke det er litt morbid? For 6 millioner år siden så var det jo en asteroide som utslettet dinosaurene, og nå er det barneunderholdning. Så fikk meg til å tenke om når 6 millioner år så er sikkert menneskeheten forsvunnet. Det kanskje oppstod en ny biologisk livsform. Jeg lurer på om de vil gjøre våres undergang til barneunderholdning. Så du har menneskepappa og sønnene som står oppe på Nordpolen, og faren sier til sønn, se på isen som smelter, er det ikke vakkert? Så man sier, ja pappa, smelter rett foran øynene mine, er det nydelig? Kan vi færre å se på atomvåpen nå? Det er helt nydelig. Ja. Vannet stiger, du, det må jeg si. Det er en glede å ha deg her. Nå mistet jeg litt sånn munn og mæle. Jeg vet ikke helt hvorfor, men... Du ble rørt. Ja, jeg ble rørt, fordi du leverte at det var så fint, tankevekkende og morsomt samtidig. Dette er Dag Sørås.